God sabbat til dere alle. Det er godt å se dere her i dag. Og velkommen til Adventistkirken her i Hødefoss, også til de som følger oss online. Vi er veldig takknemlige for å være dere, og takknemlige at vi kan være samlet rundt Guds ord. Jeg tror den mikrofonen funker, så jeg bare tar den her vekk. Så. Vi på? Ja, vi har fortsatt på. Det er bra. Det var en stor og høy sabbat sist for de som var her. Vi hadde dåp her i Hønefoss menighet. Det er alltid en høydepunkt når et menneske tar et valg for Jesus. Og vi også avsluttet vår serie i Apostles gjerninger, som vi kalte Der det begynte. Den ligger på YouTube hvis du ønsker å se noen som du har noen ganger som du ikke har vært her, så ligger de alle der ute. Vi har gått gjennom hele Apostles gjerninger sammen. Det synes jeg egentlig har vært utrolig spennende. Vi begynte i høst 2021, og så ble vi ferdig neste uke. Så for meg var det den uken, ok, jeg skal tale nå på sabbaten, hva skal jeg si? Som nå har jeg liksom gjort den hele serien, men jeg har en tema som jeg er veldig begeistret for. I begynnelsen av den tale så kommer det også være en del spesielt som barnet kan følge godt med på, så det blir på en måte barnefortelling-tale i ett i dag. Men før vi går over til det, så har jeg bare lyst til å si litt om planene videre når det gjelder høsten, og du tenker liksom, ja, men nå er det våren, hvorfor skal vi snakke om høsten? Men det er godt å være litt sånn planlagt, at vi planlegger, at vi tenker videre med de tingene som vi kommer til å gjøre her i Hønefoss menighet. Nå er det jo sånn at vi har gledet oss til en større møteserie som vi skal ha i høst, men for å kunne få mennesker til å komme til et slikt møte seg, så er det selvfølgelig viktig med kontaktskapende arbeid. Og noe som har skjedd, skal vi se, står den på? Nei, nå skal vi se om den fungerer. Ja. Noe som vi har gjort over de siste årene, er dere selvfølgelig klare over. Mange av dere har vært med på disse tingene. Vi har hatt Livsstilsklubben en gang i måneden, hvor vi har en vegetarisk middag, hvor vi har samtaler med mennesker, hvor vi kan invitere venner og kjente og naboene til å være med. Jeg vil bare oppfordre alle til å fortsette å invitere folk til å komme på disse Livsstilsklubben. Nå har vi en pause i sommeren, men vi kommer til å ta det opp igjen til høsten. Så har vi selvfølgelig hatt barnemisjon. Det har vært veldig spennende. Vi har en menighet med mange unge familier, og det har vært en velsignelse å kunne ta barnet med og la dem være en velsignelse for andre. De har gått rundt omkring her i nabolaget, banket på dørene, synget for menneskene, og så har vi også hatt sang på kuben i kjøpesenter. Det har vært egentlig et stor velsignelse å kunne komme sammen og synge sammen. Dere husker kanskje den, Bible Prophecy Art Gallery. Det var jo siste år i høst, i oktober, så hadde vi jo den kunstutstilling her i kirken. Det er også sånne ting som skaper kontakter, og det er veldig spennende å bruke kreative måter å kunne nå ut til alle. Nå i det siste så har vi også vært med på noe interessant. Melvin og Katja, er de her i dag? Jeg tror jeg så dem i sted. De er et eller annet sted. De inviterte oss med på gata, og så skulle vi dele litt fra Daniel 2-historien. Og så var det en som tok opp telefonen sin etter hun hadde hørt på denne forklaringen om Daniel 2, og sa, ja, men jeg har lyst til å dele dette med vennene mine. Og så åpnet hun TikTok-accounten sin, og så sa jeg, ok, bare si det igjen, og så filmet hun meg mens jeg fortalte om Daniel 2. Så det er mange spennende, kreative måter man kan bruke å komme i kontakt med mennesker. Og dette er jo med hensyn også til at vi kan invitere dem da, til høstens serie. Og selvfølgelig har vi også det arbeidet med de ukrainske flyktningene som har kommet. Utrolig glad for at de er med oss, har vært med oss gjennom disse sabbater, og også til Tanja og Vladimir som har gjort en utrolig god jobb og følger dem opp. Men i høsten så tenker vi å kjøre denne serien her, Håp for framtiden. Den begynner den 13. september, og det kommer til å være til den 17. november. Dette er den lengste møteserien jeg har holdt i Norge.
Jeg har jo holdt en del lengre møteserier andre steder i verden, men jeg har alltid vært litt sånn betenkt å gjøre det her i Norge, fordi det er vanskelig å nå folk og holde, og kanskje å ha folk til å komme så mange kvelder. Men det er en del andre menigheter som også kommer til å gjennomføre en slik møte, enten dette år eller neste år. Og vi har lyst til å være med på dette. Det kommer til å være gjennom 10 uker, 20 møter totalt på tirsdag, torsdag for 10 uker, hvor vi har muligheter til å virkelig gå i dybden av Guds ord og ta fram noen av de fantastiske og spennende profetiene som vi finner i Bibelen. Og det kommer som sagt til å begynne i september. Men jeg må også innrømme overfor dere at jeg er litt nervøs, fordi jeg vet at folk kommer ikke av seg selv. Det er jo sånn de tider som vi lever i nå, i 2022. Hvis du bare gir en invitasjon på gata, ja, kanskje du får en eller to, men man må virkelig gjøre et stort innsats for å kunne nå ut med Guds ord i dag. Så vi trenger hjelp fra enhver av dere til å kunne at dette skal lykkes. Og jeg tenker liksom, den planlegging begynner allerede nå. Tenk gjennom hvem du kan invitere til en slik møteserie. Tenk gjennom hva du kan gjøre for å gjøre dette kjent. Før sommerferien, så i slutten av juni, så håper vi å få, eller så planlegger vi å ha invitasjoner allerede trykket, slik at du kan bruke dem gjennom sommeren. Også spesielt da, så skal vi ha en større satsing i høsten, sånn fra august av. Så vær med å be for dette også, og begynne å tenke hvem du kan invitere til en slik møteserie. Det er lenge, lenge siden det har vært et stort, lengre møteserie her i Hønefoss. Jeg tror vi kan gå ganske mange år tilbake. Vi har hatt sånn kortere serie, men det blir spennende å kunne bruke denne anledningen til å virkelig løfte opp bibelprofetier og dele med så mange som mulig her i byen. Så jeg vil bare oppfordre alle til å være med og be fram til den møteserien til høsten. Du kommer nok til å høre mye mer om det etter hvert. Men i dag så har jeg valgt som tema «Når Gud er stille». Dette er, tror jeg, en tema som mange kan relatere til. At vi noen ganger føler at Gud er fjernt. Vi lurer på hvor han er. Hvordan skal vi ha et trosliv når vi føler faktisk at Gud ikke er der? Vi skal snakke litt om det i dag. Men før vi går i gang, la oss ha en bønn at Gud må velsigne og lede oss i vår tid sammen. Himmelske Far, jeg takker deg for denne flotte sabbatsdagen vi har fått. Jeg takker deg at vi kan alle være samlet her. Og jeg ber at du må lede oss med din hellige ånd, og lede oss i ditt ord. Du har gitt oss et løfte i Jesaja 55 og vers 11, at ditt ord ikke skal vende tom tilbake til deg, men utføre det du har behag i. Må det skje i dag også, i det ditt ord taler til enhver av oss. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Det var for ikke så lenge siden, i 2022. Hvis jeg kan få bildet der, så hadde det vært veldig behjelpelig, hvis det går. I 2022 så var Sivja og jeg invitert til et bryllup. Og det var, noen av dere kjenner disse to sikkert, Jeremy og Diana. Og de bor i Mysen og er aktiv i Mattesson School. Og de giftet seg i 2022. Og bryllupet, det var i Tyskland. Og det som de hadde planlagt er å ha den bryllup ute på et mark. Så vi var samlet der og gledet oss veldig til dette. Men så skjedde det jo at når vi samlet oss, så vi sånne mørke skyer. Men de var liksom på avstand, så vi tenkte at dette her går nok greit. Det var solen var ute, og vi tenkte at dette går fint. Men vi måtte jo selvfølgelig vente på bruden, det er sånn det er i bryllupet. Og mens vi ventet, så ble det mørkere og mørkere og mørkere. Og når hun da kom, og hele seremoniet skulle begynne, ja, så begynte det å regne. Og vi alle satt der ute
med våre fine dress og fine klær på. Og det var ikke bare litt, det var ikke bare litt regn. Noen ganger tenker jeg, ja, man klarer seg litt med noen dråper, ikke sant? Men det her var ikke noen dråper også. Det var fullstendig gjennomvåt av regn. Det var bare like buckets, som man sier på engelsk. Klart, vi visste, i begynnelsen så var vi jo, så satt vi jo der og tenkte, ja, vi må bare holde ut og håpe at det slutter. Men det sluttet ikke, og han pastoren som skulle da vie dem, han tenkte, ja, vi får be om dette da. Så han begynte å be, og han ba inderlig at det må slutte å regne. Og i det han sa amen, så regnet det enda mer. Får vi et bilde opp? Ellers, hvis vi kan bare ha det her i hvert fall. Går det greit? Der kommer det kanskje. Og så prøvde de å gjennomføre det, og de prøvde å bare fortsette, men det ble såpass mye regn, og vi var såpass klissvåte, at folk begynte faktisk å løpe til et telt som stod der liksom på avstand, hvor vi etterpå skulle spise litt, så de løp alle dit. Og de var jo ikke gift, det hadde ikke skjedd noe. Og så selvfølgelig begynte de å tenke på, ja, hva skal vi gjøre nå? Og det var ute, men det som de fant på da, at de kunne spørre en bonde som hadde et gård der, om de kunne bruke loven til å fullføre dette. Og det endte jo opp der i loven da, at de sa ja til hverandre. Og det var jo liksom, det var jo ikke forberedt der. Så det var virkelig som en stall med alt som fører med, lukt og alt. Men vi satt alle der inne med et bentøy, klissvåte, i en stall. Og de sa ja til hverandre der. Får vi noen bilder opp? Får jeg ha en sitat som jeg har lyst til å dele? Er det noen tekniske problemer vi har her? Men i etterkant, så nå er jo Jeremy og Diana, for de som kjenner dem, de er jo veldig sånn, de klarer å takle slike situasjoner godt. De har jo veldig tro på Guds ord, og i Guds ord står det jo at rejoice in all situations, ikke sant? Fry deg i alle situasjoner. Så de lagde selvfølgelig det beste ut av det. I etterkant så snakket vi jo med dem og spurte hvordan de følte dette. Og Jeremy sa noe veldig interessant, men nå får jeg det ikke opp her, men jeg får prøve å huske hvordan han sa det. Man sa det sånn at evangeliet begynte i en stall. Og vår historie begynte også i en stall. Så det kan nok komme noe godt ut av dette. Og selvfølgelig, det var et vakkert stund som vi hadde der i stallet, selv om det ikke var etter forventning. Men så var det jo sånn at Sylvia og jeg var jo der samme, og guttene våre var hjemme i Norge, men de fulgte med online, for de hadde sånn, satt opp sånn streaming av selve begivenhet. Og når det begynte å regne da, så var det selvfølgelig alle som begynte å be. Og Stine Gro, Sylvias søster, var jo sammen med guttene våre, og de knelte ned, og de begynte alle å be. Og alle ba at det måtte slutte å regne. Men så kom det Enoks tur å be, han var jo 3 år på den tiden. Og i stedet for å be at det måtte slutte å regne, så ba han, Gud, må du hjelpe dem til å ha en god tid i regn. Og når jeg tenkte over denne bønnen, så tenkte jeg, det er faktisk en god teologi i dette. Fordi når Gud er stille, når Gud virker fjern, når Gud ikke svarer på våre bønner, i hvert fall etter vår forståelse, så er det viktig at vi ber at Gud faktisk hjelper oss gjennom dette. At vi vet at han er til stede, selv om vi ikke alltid merker det. Det blir en presentasjon uten bilde, tenker jeg, eller? Ja. For jeg hadde en god del som jeg var litt avhengig av det, men det går nok greit for å prøve oss. Bare prøv kanskje å bare slå det totalt av og ta det på nytt, se om det kommer da. Men hvis dere slår opp i Bibelene deres til Johannes evangelium, kapittel 11. Der har vi det. Skal vi se om jeg kommer. Ja,
kjempeflott. Der. Bare stopp. Ja. Kan jeg, ja. Her var sitaten av Jeremy da. Historien var som et gift, historien vår som et giftpar begynte uventet i en stall. Historien om Jesus begynte også uventet i en stall. 2021 har kanskje vært de årene hvor vi har hatt mange planer som har endret seg for oss. Man lager planer, og så blir det liksom, det går det helt annerledes enn vi trodde. Det som står i Jakobs brev, vi skal komme til Johannes etterpå, i Jakobs brev kapittel 4, og vers 13 og 15, jeg tror mange av oss kan relatere til disse ordene, så står det, og nå, dere som sier i dag eller i morgen drar vi til den eller den byen og blir der et år, driver handel og tjener penger, og så vet dere ikke engang hvordan livet deres blir i morgen. Dere er jo bare røyk, synlig et kort stund og så borte. Dere skulle heller si, om Herren vil, får vi leve og kan gjøre det ene eller det andre. Det er interessant å tenke på, liksom, vi lager våre planer, men Guds ord åpenbart at, ja, hvem er vi egentlig til å lage planer? Vi er bare her en stund, og så er vi borte. Våre planer, det er ikke så sikkert at vi får gjennomført de alltid, og det har vi jo merket spesielt i disse årene med korona, selvfølgelig. Men om Herren vil, er jo et viktig setning der. Jeg har lyst til å ta dere med til historie i Johannes evangelium kapittel 11. I Johannes 11 så leser vi om Lazarus, som var en god venn av Jesus, som ble veldig syk, alvorlig syk. Og han døde. Men før han døde så kom jo beskjeden til Jesus at han måtte forte seg. Han måtte jo komme til Lazarus, fordi han var syk og han trengte helbredelse. Men Jesus ventet noen dager før han reiste til huset og stedet hvor Lazarus bodde. Og disiplene var jo overrasket om dette, for han var jo tross alt Lazarus sin venn. Hvorfor hastet han seg ikke for å kunne komme på tiden? Og så tenker man denne historien, selvfølgelig Jesus visste hva han kom til å gjøre. Jesus, han kunne se inn i framtiden, og han visste at Lazarus kom til å dø, men han visste også at han skulle vekke opp Lazarus fra de døde. Men når Jesus da kommer til stedet hvor Lazarus er begravd, til huset hans, så står det sånn i Johannes 11, vers 21, Martha sa da til Jesus, Martha var søsteren til Lazarus, hun sa til Jesus, Herre, hvis du hadde vært her, hadde ikke min bror vært død. Du er for sent, Jesus, med andre ord. Du skulle ha vært her før. Men tenk på dette her. Hvis historien hadde handlet om Lazarus, ville man fulgt hans timeplan. Da måtte man være på tiden, ikke sant? Hvis det hadde handlet om Martha eller Maria, ville man fulgt deres timeplan. Men historien handler først og fremst om Jesus. Så når vi i våre tanker liksom setter oss inn i situasjonen der i Johannes 11, så tenker vi at ja, Jesus skulle ha kommet fordi Lazarus er syk, han trenger hjelp. Martha og Maria har jo bedt ham om å komme, han er for sent. I forhold til deres timeplan så er Jesus for sent. Men hvis du tenker på hele historien, og vi har jo den luksus i dag å se tilbake, og vi kan lese hele kapitlen, vi vet hva utfallet er. Og når du ser hva utfallet er, så ser man tydelig at Jesus hadde en hensikt med å være for sent. Han var faktisk ikke for sent. Han var akkurat på tiden. Selv om for menneskelig sett så det så ut at han var 4 dager for sent. Men han var faktisk akkurat på tiden. Og når du ser på helheten av historien, så handler jo dette om Jesus og en mirakel som han skulle gjøre i slutten av hans tjeneste. Dette var en av de avsluttende mirakler som Jesus gjorde. Til å vise at han er Messias. Til å vise at i sannhet er han livet. Så med den tanke, så ser vi jo på Bibelen slik at Gud, han har overblikket og ser hele historien, mens for oss så ser vi stykkevis og delt.
Ikke sant? Gud vet hvordan tingene avslutter. Gud vet hvorfor tingene skjer. Vi kan befinne oss midt i historien og lure på hvor Jesus, hvor Gud, men han vet hvordan det avslutter. Og til slutt så det faktisk historien først og fremst som han. Men i det jeg tenkte litt mer over dette konseptet, liksom at okay, Gud har overblikk og ser det hele historien, og vi ser stykkevis og delt. Var det noen tider i Jesus jordisk tjeneste, hans jordisk liv, at han også så stykkevis og delt? Eller var det sånn at alltid Jesus på en måte visste hva som kom? Selvfølgelig i Lazarus sin historie, så var det tydelig at Jesus visste hva han kom til å gjøre. Han skulle vekke opp Lazarus fra døden. Det var planlagt. Det var med i historien. Men kan vi alltid si det? I Jesus 3,5 år, eller hele liv, men spesielt i 3,5 år av offentlig tjeneste, var det alltid slik at han så alt, at han visste hva som kom til å skje? Og jeg vil påstå i dag, og vi skal selvfølgelig begrunne dette i Bibelen, men jeg vil påstå at faktisk det ikke var sant at Jesus alltid hadde den fullstendige overblikk. Jeg vil påstå faktisk at Jesus ble et menneske såpass som oss, at han også kan relatere til oss i tilfeller hvor han faktisk ikke ser og har overblikket over hva som kommer til å skje. Ikke ser det hele bildet. Og det vil jeg begrunne med historien i Getsemane og korset. For når Jesus kom til det punktet at han skulle bære vår synd, til det punktet hvor han skulle lide for oss, så det noen tekster som kommer tydelig fram at mørket var så tett rundt Jesus at han faktisk ikke kunne se gjennom dødens port. Du kan bare tenke, ja, men når Jesus begynte å i Getsemane og synd ble lagt på han, så kan man tenke, ja, men han visste jo at han skulle stå opp, han visste at han skulle seire, han visste at alt dette, så... Men var det såpass klart for han, eller var det sånn at han faktisk ikke kunne se gjennom alt dette mørket? La oss gå til noen tekster til å svare på dette. Du kan følge med i Bibelen deres, ellers har jeg det også her på skjerm. Matteus kapittel 26. Og i Matteus kapittel 26 så det at Jesus i Getsemanes hage. Og la merke til hva det står der fra vers 36 og videre. Så kom Jesus sammen med disiplene til et sted som heter Getsemane. Og han sa til dem, sett dere her mens jeg går bort dit og be. Han tok med seg Peter og de to Zebedees sønnene, og han ble grepet av sorg og gru. Da sa han til dem, min sjel tunget til døden av sorg. Bli her og våk med meg. Og dette vanskelig for oss å forstå dypten av det sorget som Jesus gikk gjennom her. Vi tenker ofte at Jesus lidelse skjedde når korset ble lagt på skuldrene, eller når de slo han, pisket han, og når de tatt på den der tornekrone. Men det begynte lenge før det. Det begynte faktisk i Getsemanehage. Og lidelse begynte i Getsemanehage, for alle verdens synd, din og min inkludert, ble lagt på han. Og han følte det, at dette begynte å skje. Og det var en dyp sorg når dette skjedde. Det står videre. Han gikk fram en liten stykke, kastet seg ned med ansikt mot jorda og ba, min far, det mulig? Så la dette begeret gå meg forbi. Men ikke som jeg vil, men som du vil. Og når han sier begeret, så dette en symbol på lidelse han må gå gjennom. Så alt synd som ble lagt på ham, det som en beger som han må drikke. Det symbolikken som brukt her. Og Jesus ber til Gudfaderen at dette beger, hvis det mulig at det skal gå han forbi. Er det en annen mulighet, en annen vei å gjøre dette på? Men svaret selvfølgelig, det ikke noen annen vei. Den eneste måten å frelse mennesket på, at Jesus villig til å drikke det begeret, eller til å ta på seg vår synd. Han legger jo til selvfølgelig det, men ikke som jeg vil, men som du vil. Han vil utføre dette. Det ingen tvil om det. Jesus ønsker å frelse menneskene. Ikke sånn han ønsker å back out her, at han ønsker ikke å gå gjennom det. Han ønsker å gjøre alt
Men han lurer på, det en annen måte å gjøre dette? Svaret selvfølgelig at det ikke det. Men la merke til hvordan han ber denne bønnen tre ganger. Det står videre i samme kapittel, Matteus 26, vers 40-44. Da han kom tilbake til disiplene og fant dem sovende, sa han til Peter, så klarte ikke dere å våkne med meg en eneste time. Våg og be om at dere ikke må komme i fristelse. Ånden villig, men kroppen svak. La merke til det. Igjen, for andre gang gikk han bort og ba, min far, om ikke dette begeret kan gå forbi meg, og jeg må drikke det, så la viljen din skje. Da han kom tilbake, fant han dem igjen sovende, for øynene deres var tunge av søvn. Nå forlot han dem og gikk på ny bort, og ba den samme bønnen for tredje gang. Har du noen ganger bedt en bønn mer enn en gang? Ja? Hva grunnen til at du ber en bønn mer enn en gang? Det kanskje en pågående sak. Det kan være en som trenger forbønn og du ber lengre tid. Men jeg helt sikker at vi alle har erfart at man noen ganger ber, og så føler man ikke at man får svar, og så ber man igjen. Og så føler man kanskje ikke at man har fått svar, og så ber man igjen. Og så tenker man liksom, når Gud stille, når det virker i hvert fall for oss at Gud stille, så ber vi igjen og igjen og igjen. Og så tenker vi liksom, men kan Jesus relatere til det? Fordi Jesus var jo, han fikk jo alltid svar, ikke sant? Eller? Her det faktisk en tilfelle som interessant. Her en tilfelle hvor Jesus ser stykkevis og delt, akkurat som oss. I historien til Lazarus så visste Jesus hva som kom til å skje. Han visste at han kom til å vekke opp Lazarus fra de døde. Han visste hele forløpet. Men det var ikke alltid slik. Og i den tilfelle hvor Jesus i Getsemanehagen og synden ble lagt på han, så det såpass tungt at han ber denne bønnen tre ganger, og det virker, og jeg sier det virker, at Gud stille. Gud var jo selvfølgelig ikke stille, eller vi kan si det kanskje på den måten, at den stillhet var jo Guds svar. For hva var det Jesus ba om? Jesus ba om, la dette beger gå meg forbi, men ikke som jeg vil, men som du vil. Det en annen måte å gjøre dette på? Og da det stillhet, for det ikke noen annen måte å gjøre dette på. Og så Jesus selvfølgelig villig til å gå inn i dette. Jesus ber tre ganger om det finnes en annen måte å frelse mennesker på. Gud stille. Men som sagt, Guds stillhet svaret. Det finnes ikke noen annen måte. Jesus overgir seg og stoler på Guds vilje i det øyeblikket, selv om han ikke ser lyset i enden av tunnelen. Og dette veldig viktig. Han stoler på Guds vilje, selv om han ikke ser lyset i enden av tunnelen. Med andre ord, Jesus ser stykkevis og delt, og det såpass mørkt i denne stunden som han går gjennom i Getsemane og på korset, at han ikke sikker hvordan dette skal ende. Han har selvfølgelig løftene i ordet, han har løftene i det gamle testamentet, de hebraiske skrifter, og det det han må stole på. For hvis han skal gå etter følelsene, ja, så virker det sånn at Gud langt borte, og det ikke noen utvei her. Når Jesus var på korset, så var det noe av det siste han sa, også veldig interessant. I Matteus 27, vers 45 og 46, så står det, fra den sjette time til den niende time ble det mørke over hele landet. Omkring den niende time ropte Jesus med høy stemme, Eli, Eli, lama sabachthani. Det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? I sabbatskolen for en uke siden så snakket vi litt om en tekst i 2. Korinterbrev, jeg vet ikke om dere husker det, men så snakket vi litt om hvordan Gud var jo selvfølgelig med Jesus i denne stunden. Og det er jo tydelig at Gud ga han den styrke som han trengte. Men det var ikke sånn at Jesus alltid følte det. Han følte at han var forlatt. Han var ensom på grunn av alt dette synd som var lagt på han. Men det uttrykk, min Gud, hvorfor har du forlatt meg, faktisk tatt fra en tekst som du og jeg har i Bibelen våre. Spørsmålet hvorfor roper Jesus ut akkurat disse ordene, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?
Hvis du går til Salmene 22, så finner du det uttrykket. Så Jesus faktisk siterer et bibelskriftsted her. David, som skrev Salmene 22, skrev det følgende i vers 2. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hvorfor er du så langt borte når jeg trenger hjelp og skriker ut i min nød? Er det ikke litt interessant at David sa disse ordene når han gikk gjennom en vanskelig tid hvor han følte at Gud var stille? Vi vet jo Davids historie. Han skulle jo bli kongen, men så tok det jo litt lengre tid enn han kanskje hadde forventet. Han ble forfulgt av Saul, som var kongen. Han måtte flykte flere ganger. Hans liv var i fare. Det så ikke sånn ut at Guds løfte skulle gå i oppfyllelse. Hans tro ble prøvd, og så skriver han disse ord. min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Selvfølgelig hadde Gud ikke forlatt ham, men det føltes sånn ut. Det føltes ut at Gud var stille. Og Jesus, når han hang på korset, noe av det siste han sa, var de samme ordene som David sa, og hadde skrevet ned, og som vi kjenner i dag som Salmene 22, vers 2. Jesus sier, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Men det som er utrolig spennende og interessant, er at Salmene 22, den slutter ikke i vers 2. Det er ikke sånn at David bare sier, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Han fortsetter, og i denne salmen så er det tydelig at det er et messiansk profeti om framtiden. Og la merke til hva han skriver, for noen ganger virker det som om Gud er stille og langt borte. Jesus kan relatere til David, han kan relatere til deg og meg i dag også. Og la merke til hva det står i vers 17 og 19 av den samme salmen. Det står, en flokk av voldsmenn omringer meg. De gjennombårer mine hender og føtter, og de deler klærne mine mellom seg og kaster lodd om kappen. Når David skrev dette, så var det var ikke slik at de korsfestet mennesker på den tiden. Det var ikke noe som de hadde funnet opp på den tiden. David skriver her profetisk om hva Jesus gikk gjennom mange, mange, mange år senere. De gjennombårer mine hender og føtter, Jesus på korset. De deler klærne mine. Det var det som akkurat skjedde med klærne til Jesus. De kastet lodd om kappen hans. Men så står det videre i den samme salmen, skal vi se. Der, nå går det litt sånn, der ja. La merke til hva det står i avslutning av salme 22. Veldig spennende. Hele jorden skal minnes dette og vende om til Herren. Så den avslutter på en fantastisk måte. Mennesket skal omvende seg. Alle folk og slekter skal tilbe ham. Jesus, Gud. Min ett skal tjene ham. De skal fortelle om Herren til kommende slekter og kunngjøre for et folk som skal føres at han har vist rettferdighet. Så i salmene 22 så begynner det med liksom, Gud, hvor er du? Gud, du er stille. Gud, du er ikke her. Og så er det en profeti om det Jesus som skal gå igjennom. Og så til slutt, og på slutten av salmene, så er det denne ordene her om framtidshåp på grunn av det Jesus har gjort. At Jesus skal, han skal se lyset. Hele jorden skal minnes hva han har gjort. Mange skal komme til troen. Nå tenk på dette her. Når Jesus hang på korset, så virket det for han at Gud var stille. Det virket for han at Gud var fjernt. Og hva gjør han? Han siterer salme 22. Tror du at Jesus visste slutten av denne salmen? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Så når han sier, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Vet han resten av salmen? Ja eller nei? Selvfølgelig. Så han visste at han oppfyller salme 22. Hans hender og føttene er gjennombåret. De kaster lodd for kappen hans. Og han vet også de siste versene i salmen, at han kommer til å stå opp igjen. At alle folk og slekter skal tilbe ham. At mange skal komme til rettferdighet. Så dette er poeng. Når Jesus opplevde Guds stillhet, når Jesus opplevde at Gud ikke svarte, så stolte han
på ordet. Och det är det samma vi kan göra idag. När vi upplever att Gud är still eller att han inte svarar slik som vi hade förväntat, vad är det vi gör? Vi måste göra det samma som Jesus gjorde. Vi måste stole på dessa texterna här, att en gång så ska allt bli genupprättet. Och en gång så ska vi se han ansikt till ansikt. Och även om vi ser styckevis och delt, och även om det verkar att han är fjärnt, så är han när, han är till stede. Vi var lite inne på detta i sabbatsskolan idag, med historien om Jakob. När han flyktade från föräldrarna sina, från brodern sin, så var man helt alene. Och så vad var det skedde som där bebetet när han sov, och var på väg till, till en land långt borta. Och så får han en dröm av en stig från jorden helt till himlen, och så ser han änglarna på den stien, och så säger han på morgonen, han säger, Herren är på detta stede, och jag visste inte. Det var mörkt för mig, men Herren var faktiskt till stede. Och det samma som med oss, någon gång när det är mörkt, någon gång när Gud virker fjärnt, så är han faktiskt där. Han är där. I Jesaja 53 och vers 4 så är det en annan profetisk skriftsted som ser fram till, som pekar fram till vad Jesus skulle göra. Så står det i vers 4: sannolikt våra sjukdomar tog han, våra smärta bär han, och vi tänkte han är rammet, slått av Gud och plaget. Men det slutar inte där, för senare i det samma kapitel så läser vi detta: efter sin nöd ska han se ljus. Han ska mättas vid sin insikt. Min rättfärdige tjäna ska göra de många rättfärdiga. Han har borat deras skuld. Och detta är liksom de löftena som Jesus vilte sig på i det han gick genom den nöden för oss, i det han döde för vår skuld. Han kände till Jesaja 53. Han visste att han var Guds lam, men han visste också hur den kapitlen avslutet, att han skulle se lyset, att han skulle stå upp igen, och alla människoslag skulle få höra om hans namn. När Gud var stilla, stolte Jesus på Guds löfte. Och det är min uppfordring till oss alla idag, att när Gud virker stilla, virker fjärnt, så är Bibeln aldrig stilla. Jag vet inte om vi kan få nästa slide, den är inte samarbetsvillig idag. När Gud virker stilla, är hans ord aldrig stilla. Här kan du komma och här talar Gud var enaste dag till dig. Även om du någon gång känner att du inte får bönesvar, även om du känner att någon gånger att tingen är tufft, så husk detta, att Gud talar till dig i löftena här, och detta kommer till att ske. De sista kapitlen som vi har i Bibeln, det kommer till att ske. Jesus kommer tillbaka, ska genupprätta allt. Vi ser styckevis och delt, men när vi ska se tillbaka på vår historia och tillbaka på den tiden vi har varit här på jorden, så kan vi ge ära och pris till Gud som har varit med oss genom allt. Amen. Ska vi be samma. Vår himmelske far, jag önskar tacka dig för ditt ord och för de löften som vi får där. Jag tackar dig att även om vi någon gång känner att du är fjärnt och stille, så vet vi att du är när. Akkurat som Jakob sa, Herren, du har varit här och jag visste det inte. Sådana är det ofta med oss också. Jag tackar dig att du har ett plan för vårt liv och att vi kan vila i dina händer. Tack för alla löften vi har fått i ditt ord. Hjälp oss att kunna stole på dig, akkurat som Jesus gjorde när han hang på korset. Vi tackar dig för detta och ber detta i Jesu namn. Amen.